Jeg valgte FKjønn fordi jeg synes det er en veldig bra skole til vanlig. Jeg gikk her på ungdomsskolen også, og miljøet var veldig, veldig bra, og jeg likte TV-studio egentlig. Jeg så det på åpent dag, så jeg synes det var veldig fin, og jeg ble veldig attraktiv til TV-studiet. Jeg trives på grunn av klassen min. De er den beste klassen jeg har hatt, og de er så hyggelige, og de er koselige, og vi liksom hyper hverandre alltid opp, og vi supporter hverandre alltid, og vi har det bare veldig koselig generelt.